Hello guys, good evening. Look at this, it's beautiful. We are here with Tor Frant. He's an artist. That one. Oh my God, it's beautiful. Beautiful. Oh. Mm-hmm. Her gallery. His galleries. I see things like this. Omar syns ikke du skal ha ramme på det. Ja, han syns ikke du skal ha ramme. Han syns, nei, han syns du skal bare ha ramme. Ja, ok. Det sier han også. Det er forstått med ramme. Du ser han har sort. Så det er egentlig ramme. Ja, ja, det er det. Ok. Ok, det er svårt. Spider-Man, but he stopped. Oh my goodness, this is... No, but you see the other way. Mm, yeah. How do you see the other way? This way. Yes. She's very beautiful. Good. Oh, my God. Oh, beautiful. Oh, this oh, one. What is that, Amar? Oh, Amar, what is this? Oh, this is something. Ah, yeah, okay. Mm-hmm. Wow. Mm. Oi. Ah, like that, wow. Where you put this one? This is for an exhibition. Exhibition, wow. Yeah. Oh. It's beautiful, you know? Oh, gee. That's Pakistan. Indies. Indies. The name is the Blue God. Blue Gold. The God. The Buddha. Buddha. A Buddha, Buddha. Oh, wow. You know, when you came in, it was stairs. Yeah. You see it? Yeah. This one as well. Yeah, that was very nice. Come here, see. I like that. And this one. Everything. Where? This one. Is it? No, I cannot come there. Because I have no sandal. No, don't come here. Just look up. Okay, I like that. When you come here, so this is the stairs. Ah, the stairs. Okay. It's beautiful. Oh, yeah. Just so no need the... Jeg tror du skal faktisk tenke uten rammer. Så hvordan jeg kan ta den på? Ja, det må vi... Det var veldig nice, guys. Vi kan ikke ta på bussen. Ikke det? Nei. Hvordan da? Jeg tror vi må hente den separat. Hva? Jeg kan ha tikk det inn i bus. Det er ganske stort, ja. Så this is word. I cannot take this one in the bus? No. Nei, jeg vil ikke ta den på en buss. Ja, du har for mange risikomomenter med slagskader som ikke går an å reparere så lett. Nei, akkurat. Jeg har fraktet bilder og det. Det er ikke bra, jeg tror, det skal helst jeg tror ut i bil. Du må ta bilen og så ta en tur. Men hvorfor ikke Amar? Ikke navn? Ikke navn? Ja, det må du be om. Du kan til og med få han til å skrive til Cecilie, da. Nei, Amar, det er greit, Amar. Det er ingen problem. Jeg lurer på om det har stått noe der nede. Det er ikke signert. Nei, ikke signert. År og... Ja. Ja. Så at han har vært veldig...